kommuner som ikke er det. Det er ut på deg, Bidra. Trøndberg, på onsdag venter Kolstad i Terningen Arena, fjerde rundekamp i køppen. Møter mange gamle lagkammerater der. Får dem gjennomgå på onsdag? Ja, vi skal gjøre vårt beste. Og det litt spesielt når de kjenner til oss bra, og vi kjenner til hva de gode på. Og så. Men det vel som hvilken kamp som helst, og vi skal forsøke å holde et bra tempo og ta et få poeng. De har en backrekke som består av Lars Nordberg, Steffen Stegavik og Odin Sundland. Gutter vi kjenner godt her. Hvordan skal de stoppes? Nei, som sagt, så vi vet ikke hva de gode på, så da gjelder det kanskje å være obs på det som gjør dem gode. Steffen med sin hurtighet i kontering, og Lars med sitt skytte, og Odin med sitt skytte. Så vi skal være godt forberedt. Er det noen som kan forvente seg å få noe litt ekstra juling? Nei, det vel som... Du tenker ikke så mye på det når det kamp. Du gjør juling åt alle, og oberoende hvem som imot, så. Alle kommer få like mye juling. Er noe spesielt vi må forandre på når vi møter et lag som kjenner oss så godt? Nei, det vel å forsøke å kjøre vårt eget spill, og få de små detaljene kanskje å stemme, som ikke har vært helt bra nå i de siste kampene, tycker jeg. Men bra tempo, forsøke å få forsvaret holde og få lite enkla mål i kontering, og Så blir det sikkert bra. Blir det seier til slutt? Ja, jeg tror det. Håper det. Mikael Thon, du var så Kolstad mot Strindheim i helga. Hvordan så Kolstad ut? Jeg så det mot Strindheim. Strindheim var jo meget, meget dårlig, så det litt vanskelig å si. Men så det ser ganske bra ut, faktisk. Hvis de får keeperen til å stå bra, så kan de løpe bra fremover. Så... Vi bør være på tå her hele tiden. Tror du vi kan få store problemer mot Kolstad? Jeg tror ikke vi kommer til å få store problemer mot Kolstad, det tror jeg ikke. Hvis vi spiller sånn som vi har pleid å gjøre, så tror jeg ikke det skal være noen problemer. Du bodde til Steffen her. Ga du noe dårlig mat? Nei, jeg gjorde ikke det. Han er jo faktisk har veldig tro på å slå oss, så jeg tror det blir kamp i Terningen Arena onsdag. Absolutt.